Jeg skal raskt gå gjennom de riktige løsningene på heftet med oppgaver om syrer og baser, der du skal krysse av på de riktige svarene. Vi starter her på side 2 og 3. Del 1, syrer. Hvilke tre ting kjennetegner syrer? Jo, de kan forandre fargen til enkelte stoffer. De metser, og de smaker surt. Men sant, ikke finn på å smake på syre og base på naturfagen, fordi at mange av de stoffene kan rett og slett være farlige og giftige. Hva brukes til å skjule smaken på syre i for eksempel rabarbragrøt? Det er sukker. Hva kalles et stoff som kan ta fra i syre de sure egenskapene? Ja, det er en base. Så kommer neste spørsmål. Det er alltid lurt å smake litt på et stoff for å finne ut om det er surt eller basisk. Nei, det er galt, fordi mange av stoffene vi har på naturfagen kan være livsfarlige. Hvilken farge har brontumolblått i sur, basisk og nøytral løsning? Når det er basisk, så er det blått. Det er det brontumolblått har fått navnet sitt etter. Når det er surt, så er det gult. Og når det er nøytralt, så er det grønt. Dette må du kunne. Hva kalles et stoff som forandrer farge når du har syre eller base i det? Det er en indikator. På side 4 og 5. To av disse stoffene er indikatorer som brukes mye i naturfag. Hvilke? Det er brontumolblått og lakmus. Hva kalles en løsning som verken er sur eller basisk? Det kalles en nøytral løsning. Hva er en løsning i naturfag? En løsning det er et stoff som er løst opp i vann, så det må jo være et stoff som kan løses i vann, som da er løst opp i vann. Så kommer en påstand. Løsning er sur når pH er lavere enn 7. Det er riktig. Hva kaller vi en løsning som inneholder mye vann i forhold til for eksempel syre? Det kalles en fortynnet løsning. Når pH avtar, minker fra 5 til 3, blir stoffet løsningen ganger surere. Man skulle kanskje tro at det var 2, men det er feil. pH-skalaen er logaritmisk, så for hvert tall det øker eller minker med, så blir styrken endret med 10. Så når det blir økt en gang, eller la oss si det går fra 5 til 4, så blir det 10 ganger surere, så går det da fra 4 til 3, og så blir det 10 ganger til, så det er 10 ganger 10, det blir 100 ganger surere når man går fra 5 til 3. Et stoff med pH på 1 er surere enn et stoff med pH på 2. Det er riktig. Nøytralt er 7, så desto lenger bort fra 7 vi kommer, desto surere blir det. Og 2 er nærmere 7 enn 1. Dermed så må en pH på 1 være surere enn en pH på 2. Hvilken pH-verdi har et stoff som er nøytralt? Det er 7. pH måles på en skala fra 0 til 10. Det er galt. Det måles på en skala fra 0 til 14, men det finnes stoffer som har lavere pH enn 0, og det finnes også stoffer som har høyere pH enn 14. Hvis vi vil måle pH mer nøyaktig, kan vi bruke to av disse. De riktige er pH-meter og pH-papir. En konsentrert løsning inneholder lite vann. Det er riktig svar. Den er konsentrert, da blir det mer stoff i forhold til vannet. Den vil da mer konsentrert.
er vi over på organiske syrer. Hvilken syre brukes ofte til å neutralisere aminer som blant annet finnes i fisk? Det er sitronsyre. To organiske syrer går igjen i oppskriften når man lager mat. Hvilke? Det er eddik eller eddiksyre, og sitron eller sitronsyre. Organiske syrer er sterke syrer. Påstand? Nei, det er feil. De er svake. De er som regel karboksylsyrer. Det finnes to hovedgrupper av syrer. Hvilke? Det er de organiske og de uorganiske. Hvilke av disse er organiske syrer? Ja, organiske syrer er jo som regel syrer som kommer fra naturen. Ja, nå kan man jo si at alt det her kommer fra naturen. Men en annen måte å si det her på, det er at det er tre uorganiske syrer du skal kunne navnet på. Det er saltsyre, salpetersyre og svovelsyre. Så de tre er ikke organiske, og de andre er organiske. Sitronsyre, eplesyre og eddiksyre. De fleste organiske syrene tilhører en gruppe som kalles karboksylsyrer. Det er dem som har denne saken knyttet til seg. COOH. De kalles på karboksylsyrer. Eddiksyre blir dannet når en vinflaske får stå åpen i noen uker. Det er riktig. Det kommer eddiksyrebakterier fra lufta, de trenger ned i flaska og gjør vin om til eddik. Det gjør de ved at de spiser opp alkoholmolekylene, etanolmolekylene i vin, og gjør dem om til eddiksyre. Etter en stund så dør eddiksyrebakteriene av seg selv, for de klarer selv ikke å være i sin egen avføring. Så de kan lage en eddik med en viss styrke, men ikke sterkere enn det. Hva vil det si at eddiksyre virker konserverende på maten? Konservere, det betyr å bevare. Så det betyr at den virker bevarende. Den tar vare på maten, får den til å holde seg lenger. Hva heter den syren som gjør at tyttebær kan holde seg bra uten å bli syltet? Det riktige svaret er benzosyre. Så denne kan være ute hele vinteren, være nedfrosset, og du kan finne den på våren, og den er like fin. Det gjelder ikke blåbær og blokkebær eller multebær. De blir ødelagt. Så du kan putte tyttebæra i en pose, ha den rett i frysen, og den vil klare seg der. Det kan du altså ikke gjøre med blåbær eller multebær. Da tilsetter du vanligvis sukker eller sånne ting for å få den til å holde seg. Når blir det dannet melkesyre i musklene i kroppen? Riktig svar, når musklene ikke får nok oksygen. Du prøver jo å puste og puste mens du jobber hardt, for eksempel sykler fort eller springer fort. Til slutt så klarer du ikke å puste så fort at alle cellene i kroppen din får nok oksygen. Blodet klarer ikke å transportere det her rundt fort nok, og da begynner cellene å lage melkesyre i stedet for CO2. Hvorfor brukes melkesyre i hudkrem? Det er fordi melkesyre kan binde sammen fett og vann. To typer karboksylsyrer er spesielt viktige i kroppen. Hvilke? Det er fettsyrer og aminosyrer. Vi går på del 3, uorganiske syrer. Hva kjennetegner som regel uorganiske syrer? Og her er faktisk alle riktig. Det er livsfarlig å svelge dem. De brukes mye i industrien. De er som regel løst opp i vann. De er sterke. Og de er svært etsende. Hvilke av disse er uorganiske syrer? Ja, det ligner jo på den oppgaven som vi gjorde tidligere her med hvilke av disse er organiske syrer. Og det er tre du skal huske som er uorganiske, og det er saltsyre, salpetersyre og svovelsyre. Noen ganger skriver vi formler med tilleggsopplysninger i parentes. Hva betyr AQ i denne formelen? H2SO4, parentes AQ. AQ har noe med vann å gjøre, for AQ betyr aqua. Og det betyr det at stoffet er løst i vann.
Nede i magesekken har vi en syre i det vi kaller magesekken. Hvilken syre er dette? Det er saltsyre. Hva er pH i magesekken? pH-en er 2, ganske surt der. Den syra som kommer ut av veggen på magesekken, den har en pH på 0,9. Men siden det her blandes med vann og forskjellige ting inn i magesekken, så går pH-en da opp til 2. Fordi syra blir for tynnet. Hva er den kjemiske formelen til saltsyre? Det er HCl. Det er noen som tror at det står HCI, men det gjør det ikke. Dette navnet er satt sammen av hydrogen og klor. Så det er 2 kjemiske symboler som er satt sammen. Symbolet H står for hydrogen, og symbolet Cl står for klor. I brus finnes det en syre som gjør at det strømmer CO2 opp fra brusen når vi åpner flaska. Hvilken syre finnes i brus? Den syra som finnes i brus, det er karbonsyre. Noen kaller det også for kullsyre. Så det her er det vi ofte kaller for kullsyre. Men kull i dag så kaller vi kull for karbon. Salpetersyre, HNO3, brukes til 2 av disse tingene. Hvilke? Det brukes til å lage sprengstoff, og det brukes til å lage kunstgjødsel. Hva er det viktigste grunnstoffet i kunstgjødsel eller gjødsel? Det er nitrogen. Nitrogen er et stoff som plantene trenger mye av, og de har vansker med å få det opp fra jorda. De suger jo næring opp fra jorda i lag med vannet, men nitrogen løser seg ikke så lett opp i vann. Så kunstgjødsel ble jo først fremstilt i Norge av etter det som man kaller for Birkeland-Eide-metoden. Nå hadde da lyktes i å lage en ganske sterk elektrisk stråle som klarte å hente nitrogen ut av lufta og lage nitrogenoksid. Og ut fra det så kunne man da siden lage kunstgjødsel. Og siden Norge var tidlig ute med å få bygd ut vannkraften sin og lage strøm, vi hadde veldig stort overskudd av vannkraft, så kunne de her 2 karene, Birkeland og Eide, danne det som siden ble Norsk Hydro. Nå står det Yara på den der, men den båten, det vikingskipet der, det er det gamle symbolet til Norsk Hydro. Hva kan utslipp av nitrogenoksider, NO, NO2, NOx, føre til? Det kan føre til sur nedbør. Når man brenner olje og kull i fabrikker, så blir det dannet nitrogenoksider, fordi det finnes litt nitrogen i all kull og olje. Når det her kommer opp i lufta, så havner det jo i skyene, og skyene består jo for det meste av vanndamp. Så da vil de her nitrogenoksidene blande seg med vannet der, og det blir dannet salpetersyre. Og når det her regner ned, så er vannet som kommer ned surt, og da kaller man det for sur nedbør. Det samme skjer hvis man brenner kull og olje og får dannet svoveloksider. Da får man svovelsyre, svovelsyrling, og det kan også bli sur nedbør. Det kommer vi til. Hvilke av disse tingene bruker svovelsyre H2SO4 til? Det brukes til nesten alt. Men det er en ting det ikke brukes til, og det er matlaging. Det brukes ikke til matlaging. Det brukes til insektmidler, plaststoffer, batterier, bilbatterier, maling, sprengstoff, gjødsel, vaskemidler. Men altså ikke til matlaging. Så er vi over på baser. Hvis du stikker fingertuppene i en basisk løsning og tar dem opp og gnir dem mot hverandre, kjennes det glatt ut. Hvorfor? Riktig svar er at basen reagerer med fett i huden og lager såpe. Det er grunnen til at veldig mange av de vaskemidlene som vi bruker
bruke ljuset til for eksempel å vaske gulvet eller å vaske på badet. De inneholder sterke baser, sånn som salmiakk og klorin, de inneholder sterke baser som blander seg med fettet og lager såpe, så det er veldig lett å gni vekk fettet som sitter. Natriumhydroksid, NaOH, har et annet navn som brukes i fargehandelbutikker, der du får kjøpt stoffet i fast form. Hvilket navn brukes? Navnet som brukes der er kaustisk soda. Konsentrert natriumhydroksid, NaOH, kan løse opp aluminium. Det er riktig. Jeg har prøvd det selv. Jeg hadde en colaboks som hadde Plumbo oppi en kasserolle og så vann. Så hev jeg en tom colaboks oppi der, og så ventet jeg litt, og colaboksen løste seg opp, men den holdt på fasongen fordi det var et plastlag rundt den. Men hvis det ikke hadde vært for et plastlag rundt colaboksen, så ville aluminiumen som den boksen består av ha løst seg helt opp. Hva kalles det når man behandler tre eller panel med natriumhydroksid? Det kalles for luting. Et annet navn på base, sterk base, er lut. Et stoff som inneholder mye natriumhydroksid er Plumbo. Hva brukes Plumbo til? Det brukes til å åpne tette avløp eller toaletter. Du ser han her, karen her, han har vært med og lekt seg med Plumbo-bomber og fått på seg det stoffet, som kan etse og ødelegge synet. Vi går videre. Det er ammoniakk man bruker i fremstilling av lutfisk av tørrfisk. Det er feil. Det man bruker, det er NaOH eller kaustisk soda. Mens det her da er formelen for ammoniakk. Og det bruker man ikke til å lage lutfisk. Ok, da er vi på siste oppgaven. Hvorfor kalker man fiskebånd som er blitt sure av sur nedbør? Jo, det er fordi at kalk, det er en base. Og kalk kan da nøytralisere syra, så man kan ro ut med en båt og hive kalk ut med den, eller kanskje mest effektivt fly det inn med helikopter og dumpe det i vannet. Og det som da skjer, det er at det sure vannet går over fra å ha en lav pH til å få en litt høyere pH. Det er omtrent det samme som skjer når vi driver og nøytraliserer i naturfagen. Lenger ned på arket her så finner du de lange oppgavene som vi skal se på siden. Takk for oppmerksomheten. Håper du fikk ting rett her.